Takk, president. Når noen sier at de kan komme til å utslette deg og dine, ja, da kan de komme til å gjøre det. Det er ikke gitt at de kommer til å gjøre det, men man bør ta høyde for det. President Putin bestrider Ukraina sin eksistensberettigelse og vil de-ukrainisere og denazifisere. President, Rødt sin sikkerhetspolitikk er uforenlig med å ivareta Norges sikkerhet, Nordens sikkerhet og Vestens sin sikkerhet. Det står i Rødt sitt prinsipprogram at man vil melde Norge ut av NATO, men man vil ikke gjøre Norge forsvarsløst. Svaret Stortinget har krav på, hvordan vil Rødt innrette norsk forsvarspolitikk for å opprettholde et forsvar som har slike sterk evne til å avskrekke og forsvare som vi har i dag? Representanten Moxnes nevnte nylig i sitt innlegg det finske invasjonsforsvaret. Da tør jeg minne president om at det finske forsvarsbudsjettet er lavere enn det norske. Vesentlig lavere. Rødt bør ta et oppgjør med seg selv. Det står nemlig en kamp, en politisk kamp, geopolitisk i dag, mellom demokrati og autokrati. Rødt bør bestemme seg hvilken side man vil støtte, og om man vil støtte den frie verdens kamp for menneskerettigheter og demokrati. President, Rødt vil nekte Finland og Sverige NATO-medlemskap. Med dette har partiet internalisert Kreml sin logikk i det samme spørsmålet, nemlig at finsk og svensk medlemskap er farlig for freden. Det er feil, president.